Hva skjedde med oss mennesker? Hvordan havna vi her? Hvordan kan vi tillate oss selv å bruke hvert eneste ledige sekund vi har med en mobiltelefon i handa? Jeg skjønner det ikke. Jeg er redd for at vi går glipp av noe viktig hvis det her fortsetter. Vi ser ikke lenger hvor vi går. Vi har for lengst sluttet å snakke med hverandre. Vi sitter alene og fordøyer korte videoklipp som ikke betyr noe for noen. Hvorfor er vi så desperat etter å slippe unna oss selv? Nå var sist gang du kjedet deg. Det er sannsynligvis lenge siden. For vi mennesker, vi har på en svært effektiv måte klart å utrydde kjedsomhet. Det høres ut som en bra ting, men er det det? Det er ingen som liker å kjede seg, naturligvis. Men det skjer noe viktig når du ikke gjør noe som helst. I hjernen din finnes det noe som kalles for standardnettverket. Denne delen av hjernen, den er aktiv når du ikke er fokusert på omverdenen og i våken hvile. For eksempel under dagdrømming og når du lar tankene vandre. Det er da du ser tilbake på livet ditt og planlegger fremtida. Du tenker på deg selv, og du tenker på andre mennesker. Hvem er du, og hva er din historie? Dette er den viktigste historien du noen gang har hørt, og du må lage den selv. Dette klarer du kun når du er til stede i ditt eget hode. Og dessverre så er det det verste vi mennesker vet. Jeg synes det er litt merkelig. Aldri har det vært morsommere å leve. Til tross for det så har vi en eksplosjon i angst- og depresjonsplager. Det har heller aldri vært lettere å holde kontakten. Likevel føler vi oss mer ensom enn noen gang. Vi har altså slått av et viktig system i hjernen som gjør at vi blir kjent med oss selv, sånn at vi i alle fall skal klare å være alene i vårt eget selskap. Hvordan klarte vi det her? I 2008 fikk verden endelig en telefon med raskt internett. Ikke bare det, men den hadde også en stor skjerm og et bra kamera. iPhone 3G. Dette skulle bli starten på et mareritt for menneskeheten. De som ble født i 2008, de er 17-18 år i dag. Når jeg var 18, var internett noe man bare brukte en time eller 2 i uka. Så slo man av datamaskinen og glemte hele greia. Det var ingenting å sjekke på internett, så man gikk fort lei. Dette var en kjedelig tid. Det eneste jeg gjorde var å kjede meg. Tenårene og 20-årene, de gikk stort sett til venting. På busstoppet, hos tannlegen, i banken, postkontoret, vinmonopolet og så videre. Jeg hadde gitt mye for en telefon med 3G i handa i år 2000. Men jeg har etter hvert blitt ganske godt kjent med meg selv på grunn av all den ventinga. Det er jo bare min mening, men jeg er egentlig en ganske ok fyr. Jeg vet hva som foregår på innsida av mitt hode, og jeg vet hvem jeg er. For noen helger siden så bestemte jeg meg for å ta buss i 5 timer. En slags reise tilbake i tid. Jeg hadde ikke med telefon, ingen musikk og ingenting å lese, bortsett fra en plakat som hang i vinduet. Mye har endret seg siden begynnelsen av 2000-tallet. På 5 timer hørte jeg ikke en eneste samtale på bussen. Kun lyden fra motoren. Selv om det krydde av folk rundt meg, så hadde jeg følelsen av å være alene. De fleste de hadde musikk på ørene og skjermen foran ansiktet. Men det verste, det var utsikten fra vinduet.
Kanskje det er jeg som overdriver det her, men jeg tror at vi må akseptere at ikke alt vi gjør er like morsomt. Det kjedeligste jeg kan tenke meg, det er å skifte dekk på en bil. Snakk om å kaste bort livet på meningsløse ting. Jeg er ikke alene om det her, for de aller fleste i dag har noe som kalles for et dekkhotell. Dette er noe jeg velger å gjøre selv 2 ganger i året. Det er nemlig under sånne her kjedelige aktiviteter at mine filmideer blir til. Jo kjedeligere det jeg gjør er, jo mer kreativ blir jeg. Selve dekkskiftet det går på automatikk, men hjernen min jobber på høygir for å slippe unna hvor kjedelig det jeg gjør egentlig er. Her må du slutte, jeg skal ikke ha dekkhotell. Har jeg musikk eller podcast på øret, så husker jeg ikke engang at jeg skiftet dekk. Da kan vi begynne å snakke om bortkastet tid. Det skal sies at akkurat under dette dekkskiftet så var det eneste jeg tenkte på å skaffe meg dekkhotell. Hva er det egentlig folk gjør på mobilen? Hva leter de etter? La oss si at du er på Instagram. Veldig klassisk eksempel her. La oss si at du er på Instagram, og så er det sånn. På Instagram så ser du kanskje en nyttig nyhet blant et liten innsjø av ikke så nyttige nyheter. Men du fortsetter å svømme gjennom der, fordi du leter etter nyttige nyheter for å si liksom, ja, derfor er jeg på Insta. Fordi jeg finner ut om ting, når du egentlig ikke gjør det. Det blir for enkelt, kanskje. Ja, kanskje det blir for enkelt. For kan man egentlig bli kvitt kjedsomhet ved å bruke sosiale medier? Du sitter jo egentlig passivt og venter på å bli underholdt av andre. Dette bruker hjernen din mye energi på. Og når videoklippet du har ventet på endelig kommer, så stiller du deg selv spørsmålet: var det her virkelig verdt ventinga? Kanskje det hadde vært bedre å bare sitte og se ut i løse lufta. Dessverre så handler ikke dette bare om kjedsomhet, og vår vilje til å gjøre noe annet. Appene er jo lagd for at du skal ha det gøy. Hvis du ser på Reels, så får du et lite dopamininnskudd som belønning for hver nye video du ser. Hjernen din elsker uforutsigbare belønninger, og dette kan føre til et sug etter en ny video. Hvis du holder på lenge, så kan du oppleve et dopaminkrasj. Da føler du deg plutselig demotivert og tom for energi. Og det kun må bevege en tommel opp og ned på en skjerm. Appene er faktisk utviklet på samme måte som spillautomater som du finner på et kasino. Når du scroller deg gjennom Reels, så gjør du egentlig akkurat det samme som du ville gjort hvis du gambler. Du taper heldigvis ikke penger. Det eneste du taper er tid. Det er en ny verden der ute. En verden uten øyekontakt og unødvendig prat. Folk, de er en annen plass mentalt. De er opptatt med ting jeg ikke helt skjønner meg på. Etter å ha observert folk med telefon i hånda noen uker, så har jeg konkludert med at vi mennesker, vi kan ikke multitaske. Når det skjer noe på telefonen, så blir vi paralysert. Uansett hva vi gjør, eller hvor vi er, så stopper verden rundt oss når det kommer et varsel. Det er ganske fascinerende at vi i så stor grad lar oss styre av en dings. Vi som er voksen, vi har blitt godt vant til en digital hverdag. Men hva syns ungene om at vi sitter klistret til en mobilskjerm store deler av dagen? Jeg vil advare mot sterke scener de neste minuttene. Jeg skal i besøk til en som heter Jonas. Og Jonas han har 2 små gutter som elsker å leke. Og det vi skal gjøre, det er å først leke med biler helt vanlig, og så skal vi se hva som skjer når Jonas tar frem telefonen. Og det gjør han Jonas aldri. De har en ganske streng policy på skjermbruk.
i det hjemmet der. Det her er han Aksel og han Albert. Det artigste de vet, det er å leke med biler. Han Albert, han er minste gutten. Han er lett å få med på lek, men han er avhengig av litt drahjelp fra både han pappa og storebror. Jeg skulle be han Jonas sette i gang med leking på gulvet, og etter 5 minutter skulle han ta frem mobilen. Hvem er det sine biler, alle det her? I dag var oppgaven å samle alle bilene og gjøre dem klar til utstilling. Har noen telt hvor mange biler vi har? Jeg tror du må telle for Yes! Hvem er det? Marshall. Marshall, ja. Bra. Babu. Ja, Det er babu. det er bare Oi, flere. Men, Marshall. Marshall! Hvor han skal være? Det er oppi brannen. Sitte oppi en brannbil. Nei, var det flere biler der oppe? Tenk å være en liten gutt med 100 lekebiler og en pappa og en storebror som er med på leken. Det må jo være drømmen. Skal jeg hjelpe til? Nei. Ok, det er greit. Gjør det selv. Jeg begynte å grue meg til det som skulle skje, men det var på tide at han Jonas meldte seg ut av leken. Jeg var utrolig spent på hva som ville skje med den gode stemningen vi hadde bygd opp. Wow. Vær så god. Dette er alle bilene vi har. Jeg er ikke ferdig med biler. Vi kan ta med den her gravemaskinen. Det var hardt for meg å være tilskuer til det her. Rommet gikk fra å være fullt av liv med høyt decibelnivå til å bli helt stille. Jonas, sett i gang med den bilgreien igjen. Sett i gang med leken igjen. Albert, unnskyld. Kom, skal vi gå og leke biler? Og vil du ikke leke med pappa? Pappa leker biler nå. Skal vi gå og leke biler? Ja, kom, vi går og leker biler. Men hva som har skjedd med her? Ja, det må vi finne. Ja. Hva skjedde med Marshall? Kanskje vi kan bruke han Albert som et eksempel på hva som skjer med dem rundt oss når vi velger å ta frem mobilen. «700 000 timer. Det er antallet timer en gjennomsnittlig nordmann lever. For hva bruker vi egentlig tida vår på? Vi sover bort 240 000 timer. Vi bruker over 90 000 timer på jobb, inkludert pendling til og fra. Bare på å spise og drikke bruker vi 32 000 timer. Vi bruker 7 000 timer på badet. De første 10 årene av livet vårt husker vi ikke, og sannsynligvis ikke de 10 siste heller. Vi svir av 40 000 timer på TV og serier. 8 000 timer går til å handle melk og brød. Bruker vi mobilen 3 timer hver dag fra vi er 9 til vi er 73 år, så forsvinner 70 000 timer. Da står vi igjen med litt over 8 000 døgn. Er du 42 år som meg, så kan du dele det i 2.
Etter at alt er trukket ifra, så har jeg 11 år igjen. Take me back to the place that I know. On the beach. Problemet er jo at skjermer er blitt umulig å unngå. De er overalt. Er du på jobb, så må du forholde deg til flere skjermer samtidig. Neste gang du er på et venterom, så kan du gjerne legge bort mobilen, men der er det garantert en skjerm som skriker etter din oppmerksomhet. Til og med kaffemaskinene har 24-tommers touchskjerm. Skjermen på pantemaskin i butikken er større enn TV-en hjemme i stua di, og du må nesten være IT-utdannet for å handle matvarer. Når jeg begynte å lage denne filmen, så var jeg egentlig ikke klar over hvor stor plass skjermer og telefoner tar i livene våre. Det er altoppslukende. Vi trenger jo ikke slutte med skjermbruk, men vi kan jo ta en pause av og til. Start forsiktig, og prøv å ta en heis uten mobil og musikk på øret. Bruk tida di på å tenke. Drøm deg bort. Det er helt umulig hvis du ikke er til stede i ditt eget hode. En annen ting du kan tenke på er at for andre mennesker så er du ansiktsløs når du står med mobilen i handa. Og er nå det noe man vil være? Hvem er du, og hva er meningen med livet? Det kan du jo tenke på neste gang du har et ledig øyeblikk, hvis du tør.